I forrige video i dag så snakket vi om den korreksjonen som kan i teknologi. Nå hører jeg på økonominyhetene på TV2 at de mener at det er folk søyte på grunn av at de fikk høydeskrekk. Og hvis de så på kursen til Apple, så hadde de en steg i loddrett opp. Og det er alltid begynnelsen på en boble eller slutten på en boble. Denne gangen spørsmålet var slutten på en boble og bare fortsette. Men Apple falt med 8% i går, og jeg kjøpte selskap på all time high. Men når han falt nest 7% var det vel han falt, så kjøpte jeg kjøpte like mange som jeg kjøpte, så jeg fikk stort sett den gjennomsnittskursen jeg hadde tenkt. Og så, altså høydeskrekk, folk tar da sikre gevinst. Jeg vet ikke hvor lurt jeg på aksjer som gir utbytte. Det er jo derfor du investerer. Og rente- og renteeffekten, den er jo sterk. Får du 10% og du har en 100%, så blir det 110. Neste år så blir det 121 og så videre. Så stiger eksponensielt oppover. Så vil jeg si noe om det gjelder på å vite hvordan du regner. Altså hvis du har en aksje som står i 100 kroner, så faller den med 10%. Så går den ned til 90, så stiger den med 10. Så er den tilbake til 100, går den opp i 99. Hvis du har en aksje som koster 100 kroner og du står i 100, så faller den med 50%, så faller den til 50. Da må den doble seg, altså stiger den med 100% for å komme tilbake til 100. Og så er det litt viktig å vite, når jeg snakker prosentvis avkastning, hvor store beløp en har. En femdobling på en 100-lapp er ikke det samme som en femdobling på en million. Sant? Og 5% av en million, noe helt annet enn det 5% av en 100-lapp. Den største avkastningen jeg har hatt var på en tegningsrett som jeg solgte, så jeg stort sett fikk gratis, så hadde jeg 5500 analysert, men beløpet var bare 5 kroner. Til slutt skal vi si litt om utgangspunkt. Når jeg hører på økonominyhetene på TV2, så snakker de om ulike typer børser, europeisk, amerikanske, japanske og norske børsen. Har steget så mye fra bunnen i mars. Det er klart å stege kraftigt. Og det kan gi feil inntrykk av at det er så veldig lukrativt å være i aksjemarkedet. Det trenger ikke være det for de som stod investert i begynnelsen av året og sånt. Jeg ser på min avkastning fra når jeg begynte i januar. Og den er jo selvsagt veldig mye utvannet også. Han lå på det meste opp i over 30%. Og nå lå jeg på 20, og jeg vet ikke om jeg har falt litt tilbake nå, kanskje 18%. Og de 100.000 jeg gikk inn med på Nordea, på Nordnet har jeg holdt på mye kortere, men jeg ligger positivt der også. Og nå når Apple faller og jeg gikk inn på høykurs, så er det noe som går motsatt, spesielt de cruise-aksjene som jeg fikk for få av, så jeg ville kjøpt flere av. Jeg ville kjøpt 100 av Carnival, 100 av Royal Caribbean og 100 av Norwegian Cruise Lines. Jeg fikk bare 50 av Norwegian Cruise Lines og 10 av Carnival den gangen. Vi hadde ikke så mye penger enda den gangen. Og så tror jeg at hotellaksjer, altså har vi gjenåpning å gjøre, reiselivsaksjer, kan gå bra fremover. Muligens drilling, oljeservice, boring, geofysikk vil gjøre det bra fremover på grunn av at oljeprisen kan komme til å stige igjen. Hvis oljeprisen stiger over 50-60 dollar, så stiger ofte det i aksjen. Så var det en nyhet i dag om at Grieg Seafood vil tredoble produksjonen i Kanada. Jeg vet ikke hva det betyr for den aksjen. Det siste jeg vil snakke om er fossilt kontra fornybart. Det er Nell, den svinger jo så bare det. Det er en hydrogenaksje. Og så er Scatec Solar, den har jeg litt mer tro på. Den kan bli kjøpt opp av Telenor, som eier en stor andel i den. Scatec Solar og Telenor skal jo bli fornybar. Så det kan godt være at det er en oppkjøpskandidat for Telenor i fremtiden.